Stadt. Wir finden Gewalt in der Garage. Cassie und Tom tar auf Jagden von Drapsmann, bland auf dödes Klienter. Silke på TV 2 fredag klockan 21.45. Episode av NYPD Blue ser du her på TV 2 fredag klokken 22.35. Om du ikke visste det fra før av, så faktisk denne lille byen Home i Pennsylvania et av de mer redselsfulle steder på denne jord. I hvert fall om vi skal tro FBI-agentene Mulder og Scully. For her lever nemlig noen sektmedlemmer med både deformerte kropper og sjeler. De faktisk mer dyr enn mennesker. Nå følger en ny episode av X-Files for dere som ikke av den lettskremte sorten. Programmet presenteres av elektrikerkjeden Elfag og Fisherman's Friend.